God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Mikkedal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake på et av mine favorittspill, nemlig Battlefield 1. Jeg er supergira og superspent på å se på hvordan det kan gå i dag. I alle fall, hvis du liker videoen her, så husk å legge en tommel opp og ta gjerne og få la meg vite i kommentarfeltet. Jeg elsker å lese deres kommentarer og høre på deres tilbakemeldinger, så husk å gjøre det. Så, vi er inne i matchen nå. Vi spiller på mappen som heter da Empire's Edge, et map hvor du har slott, og du har vel flere slott, du har biler, og du har flyerpakker, og vi spiller jo selvfølgelig Conquest, for de også spiller ganske mye Battlefield. Jeg bruker jo å spille en god del Battlefield selv, spesielt Battlefield 1, for det her er seriøst et av de beste spillene noen gang har spilt. Det her er så rått, altså. Spillet her er seriøst så utrolig rått og så bra. Ja, det er rett og slett bare jeg digger det. Vi prøver å ta over det er det som er da målet, så skal vi prøve på det vi også. Vi har tatt over, se her, tatt over Charlie, så skal vi se om vi ser den her da. Dette var det ingen, og det var ingen her heller. Vi har vel tatt over det ganske greit her nå, ser det ut som. Så får vi vel ta og se etter folk som begynner å prøve å komme seg oppover. Se der da, det er allerede som folk som ser meg. Å fy flate, å dæven. Du ser jo bare kula, han bare skytter seg langt og mot meg. Hvor steinfall det er sånn jo. Å herregud. Så målet blir vel sikkert å komme seg bortover her nå. Komme seg bortover her nå, skal vi se om vi klarer å ta den her. Ja da, joho. Headshot og greier og fytt i katta. Enda et kill. Og der også. Enda et kill, fy flate, i dag så ruller vi. Skal vi se her nå, der kommer det også en tank, så da er det kanskje lurt å bare pigge av, bare stikke av egentlig. Tror jeg klarer å ta en tank sånn her i hele tatt. Skal vi se, der er han nydelig. Vi gainer killsene da. Vet vi da, vi gainer han killsene som bare det. Der er han, tok fast noe med granaten nå. Så utrolig artig, så morsomt. Så jeg fikk jo en liten feed da, med en god del kills, det er kjempebra. Kjempe god start. Skal vi se nå, oi, der var en som så meg allerede. Oi, hvem var du? Du var en fiendtlig person, skulle jeg si. Men du var ikke fiendtlig, nei. Du var, du var en friend. Og der døver vi selvfølgelig noen som begynner å komme folk også. Herregud, jeg ble så jævlig, hva skal du si, paralysert nesten. Jeg ble jo så utrolig bare fokusert på bare han ene kompis min, og jeg skjønte nesten ingenting av det som skjedde i game her nå. Jeg ble jo helt ufokusert. Fy flate, det der var jo egentlig litt ekkelt. Nei, jeg er så rar, altså, jeg er så rar. Men det der, fikk en god del kills. Fikk 5 kills, det var fint det. Jeg har spilt litt annet før jeg startet recordinga. Selvfølgelig, jeg prøvde å få det ganske bra her, men det gjorde jeg eller ikke. Så yes, men det er jo bare å komme seg nedover. Oi, nå er det noen som tar over her også. Det er jo ikke bra. Ikke bra i det hele tatt. Kaster en granat inn her. Sånn. Og så går vi inn. Enemy hit. Vi traff i alle fall enemy. Ok, det er kjempebra. Oi da. Oi da. Og det er fortsatt enemy her. Skal vi se, er de oppe her da? Eller hvem er de? Der er en. Nei, altså døve. Nå er ikke det han døve, det var han der som stod der, ja. Liten luring som sto borti der, vet du. Ok, men vi kan jo ikke ta opp den basen her da. Det kan vi ikke ta og gjøre. F, jeg har vært lyst til å ta over F faktisk, for det var en god del fiender der også. Det er også kapitalisert av fiender nå. Så skal vi se om vi får tatt ut dem. I alle fall. Bare å skynde seg over. Skal vi se om vi ser noen da. Der ser vi noen. Spotbonus i alle fall. Å, nesten. Spottet han også, der spottet han. Det var litt dårlig plass å stå på det her akkurat. Det var et veldig, veldig bra plass. Jeg tenker jo det at det må jo være en god plass for å stå og snipe folk her nå. Oi, shit i alle dager. Det var selvfølgelig et jævla fly. Hoppet han nå. Så som hoppet han nå. Men det gjorde det kanskje ikke. Det så i alle fall ut som det. Men det er jo supert. Nå begynner vi å ta over F her. Da stiller jeg meg på siden her nå. For å se om det er noen fiender. Der. Var det for en som det var. Er det en til? Spotter vi en til? Veldig, veldig dårlig plass å stå på nå. Tveg meg litt annerledes. Oi, dæven, den er plutselig vann så på ut. Må prøve å innta basen her før det kommer ut igjen. Oh, nice. Vi tok den ut. For der kommer i alle fall en heavy tank. Og den er veldig, veldig skremmende. Den er veldig, veldig skremmende også. Skal vi se om vi kan prøve å skade den litt annet også. Traff den ikke heller, eller? Nå bør jeg egentlig backe. Nå bør jeg egentlig backe som bare det. For nå kommer det. Nå kommer han mer. Jeg får tanksen. Der kommer han. Og det er veldig, veldig skorsomt for meg nå hvis jeg begynner. Hvis den der kommer seg bort til meg. Så der er det sånn en i alle fall. Nå bør jeg få meg på bare stikke av.
rett og slett. Jeg tør ikke være lenger, Å, herregud, spring, bare drit det, spring. Det kommer folk nå, det kommer tanks. Det er ikke bra, vet du, Au, så der ja. Det er tanksen, vet du, Det er tanksen, spottet meg. Da går vi litt lenger ned, To opp igjen, fy flate. Det der gikk, i alle fall ikke som planlagt. I det hele tatt. Tok vi han ut, kjempebra. Det var rett fra trynet mitt, det var sånn nær dødensløs, det er så sykelig, Her er et sykt spill, så man kan lage sånn, Sånn, vi prøver å ta over, vi kapitulerer det. Nydelig. Capturing. Nydelig. Dette går bra. Granat. Da kommer det noe over her. De kommer over her, tenker jeg. Jeg var for langt ned til folk skulle komme opp. Så kommer vi ikke opp akkurat der, trodde jeg heller. Skal vi kjøre nå? Nå spotter vi i alle fall folk her. Spotter folk som går bortover. Kjenner bortover. Der er den som er midt i åpnen. Headshot også. Oi, det hadde jeg ikke ventet. Det var ganske nice. Fin skudd. Veldig fin skudd. Veldig fin skudd. Men en ting jeg har lyst til å ta over, det er G. For de er liksom, hele basen. De er liksom, det slottet. Vi har, slottet her er jo så å si ganske ødelagt. Så det her fungerer ikke så veldig bra. Men for at vi skal få ut det, så må vi også ha ut dem her. Der, vet du, fikk også et nytt headshot. Nydelig. Jeg liker denne våpenen her, egentlig. Jeg liker det veldig godt. Ouch! Der, vet du, selvfølgelig ble det tatt ut med en eneste gang. Jeg regnet med det, siden det var et annet person som lå død der, så regnet jeg med at det var liksom en spot som liksom egentlig ikke bør være hatt med. For det kommer til å dø, men det er noe så. Nå skal vi ta en båt. Ja, herlig. Supert. Vi kommer oss på en båt for det skal gå. Og ja, ikke det er en sånn her båt, det var ikke en stor båt, nei. Men det går bra, og den går... Den som går under vannet, vet du. Dritnice. De her går under vann, vet du. Og det er ikke en måte på, eller. Ja. De her liker jeg, vet du. Båtene her liker jeg. Det synes jeg er kul, for de hadde jo sånne her under i andre verdenskrig. De her båtene var jo for å ta ut sånne store båter. Så de som er... Når jeg sa den, så kjøres den bortover, og så eksplorer båtene. Kjempetøft. Kjempetøft. Ok, men nå i alle fall skal jeg klare å ta ut G. Kjære, nå er fight. Ok, vi bare sier hei, og så ha det. Eller snur den. Nei, det var fiendelig båt da. Det var fiendelig. Ok, ja, men det var litt spennende. Det var litt morsomt også da. Men jeg skal komme over her nå. Skal jeg, og det kan jeg ta og gjøre her. Return to combat, det var faktisk, ja. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Det var akkurat det der. Det var seriøst akkurat. Ok, men da er vi alene over på G. Det er jo superfarlig og superriske, for her er jo egentlig basen til the enemy team. Så vi hopper over. Det er ingen som er her, vet du. Så det er ganske fint også. Hopper over, så capture vi her nå. Gjør vi. Dette er våres base. Der da. Og ganske annet. Vi capture det. Kan jeg komme her også? Jeg kan komme over alt dem her nå. Og vi kaster en glassgranat. Ja, fy flate. Nå utdrages det. De kaster granater, altså. De vet at vi er her. Der, ja. Nydelig. Der er en det. Der kom attack plane, og det tok ikke lange stunder heller, altså, før seriøst han tok oss ut. Der var jo egentlig ganske morsomt. Så her, som dere sikkert ser, vi begynner å få ut G nå. Jeg mener, ja, se her, de har begynt å spawne allerede. Det er jo nice, det er tøft. Det er kult, for da kan vi få basen her. Ok, ja, men det her er faktisk utrolig nice, det er stille, jeg digger det. Vi har tatt over. Steke. Har vi noe etter annet? Nå har vi ikke det. Der var du. Spring! Nei! Stod det seriøst? Ok, vi kommer til å få problemer nå, så vi kommer ikke til å få problemer akkurat. Men nå kommer vi til å storme inn og ta over G. Vi trenger hjelp, folkens. Vi nøyer seg med én person nå, ass. Fy flate. Nå kommer de over. Nå er de sur. Den er pist, ass. Den er mad, brusjen. Jeg skal inn, skal du inn? Yes, vi går inn, vi. Det gjør vi. Smart tenkt, ikke sant? Veldig, veldig smart. Så skal vi så langt opp som vi klarer. Lukk en døra da, kompis. Sånn. Du får klare å komme deg til å ha. Jeg skal egentlig opp, men det er ikke så veldig mye å gå opp her, da. Her er hatches. Ok. Men det går opp da, i alle fall. Det går opp på toppen. Det er en fin plass å være. Det er en fin spot å spotte. Så vi... Hvor i alle dager stod han fra da? Nei,
så har vi selvfølgelig han der tanken der. Ok, vi må få ut et eller annet, vi må ha et eller annet som tar ut det der, for vi kan ikke la han der stå der. Vi kan ikke det, folkens, det går ikke. Support, mortar, det er vel egentlig den her, assault, for å ta ut andre. Så den tar vi, rett og slett. Vi skal nå få ut den der, vi skal nå få ut den der tanken her nå. Og det skal vi gjøre på en måte, og det er å få den ut med en rocket eller et eller annet. Vi ser, vi skal se på dem i alle fall, vi skal ta den ut. Skal vi se om vi ser den nå. Der ser vi en. Åh, jeg traff en, tror jeg, men der sto det i alle fall igjen. To stykker. Så det begynner, det fina begynner å komme inn mot basen. Så jeg skal begynne å komme over, skal jeg begynne å prøve å ta meg over på F, egentlig. Jeg går egentlig veldig mye selv, også merker jeg. Jeg går veldig, veldig mye selv her. Veldig, veldig mye solo. Men jeg vil jo ha ut, selvfølgelig. Jeg vil jo ha objektivene her. Det er en huset, kompis. Det er en i huset. Oi. Og det er også... Ta den ut, ta den ut, ta den ut, ta den ut, ta den ut. De har spottet meg, vet du. De har spottet meg. Hjelp meg, bro. Hjelp meg, bro. I'm back, bro. Nei, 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 nei. Ikke bra. Ikke bra. Vi må hjelpe igjen. Å. Å, fytti katta. Nei, og så døde vi akkurat der. Vi døde akkurat i øyeblikket. Åh, oh, det var han hadde 11 opp igjen. Han som vi tok og skjedde. Det er han som tok den ene kompisen min, som vi egentlig skulle ta og komme bak. Men jeg er ikke så veldig glad i at vi bruker akkurat den der. Jeg vil heller ta og bruke den her, for den her har ikke sånn zoom-sikte. Akkurat når jeg skal prøve å ta objektiv her nå, så vil jeg bruke den her, for den her har sånn her sikte. Den har liksom ikke sånn at den må zoom og hele pakka. Og det liker jeg egentlig ganske godt. Vi skulle ha, egentlig ha den cavalry. Ja, kødde du, eller? Der, kjempebra. Fikk ut han. Åh, oh, de står seriøst overalt, og vi dør jo hele tiden. Vi har en 12-12. Ja, det er ikke bra i det hele tatt. Nei, det er så dårlig, og det er så bedritent at jeg nesten blir flau. Men det spiller rolle. Jeg har det utrolig, utrolig morsomt når jeg spiller. Og det synes jeg er viktigst. Det er det som jeg, det er det som jeg synes det spillet her skal handle om. Og det er å ha det artig. Og kose. Så nå vet du, kom igjen. Nå skal vi få ut base F. Nå skal vi få ut Fox. For det er Alpha, Beta, Charlie, Delta, Eco og Fox. Så den vi da skal få ut, skal vi se. Jeg står dem over, vet du. Og det er så mye eksplosjoner. Det er så mye frem og tilbake hele tiden, og det er... crazy. Ok, men i alle fall nå så ser det veldig, veldig bra ut. Vi har tatt over, skal vi se, 2, 4, 5 objektiver. Vi mangler G og A, og vi leder også med nesten 100 poeng. Så det er også veldig, veldig bra. Jeg har bare lyst til å ta over G egentlig, så vi skal ta og hente ut den der. Det er en assault supporten vår, så skal vi prøve å få ut... Oi, i alle dager, hva i svarteste? Det er en krigsbåt, jo. Å, fyrst, det er ikke. Vi er så døde, vi. Vi er så døde. Vi har ikke en sjans på det, er vi. Hit i det hele tatt. Skal vi se hvem som ikke er opptatt her, da. Ja, fire er ikke opptatt. Du bare kom inn til land. Vi har ikke en sjans på det her. Vi har ikke en sjans på det her, kompis. Dette er nyttesløst, da. Dette er nyttesløst. Jeg har ikke en sjans heller. Så det vi skal ta og prøve på. Jeg prøvde å ta og spawne på den båten her og prøve å ta ut det store skipet. Men det fungerte ikke så veldig bra. Ta ut han der. Og så skal vi komme oss nedover. Komme oss nedover mot G. For jeg skal klare i alle fall å ta det ut. Jeg skal klare det ut. Klare å ta det ut. Så jeg tenker nå at jeg prøver med, jeg må gå rundt i alle fall. Hvis det fortsatt er fortsatt den der jeg tenker når jeg står der, så må jeg i alle fall gå rundt den. Så skal jeg bruke den midten som jeg har på tre her. Dynamite charges. Og den står der, vet du. Den står der. Det er det, vet du. Han står jo innenfor området sitt, Jørn. Ja, det. Det er ikke en måte på, eller. Kjemmer oss og klarer det her, da. Og klarer liksom å ta han ut. Jeg er litt skeptisk, egentlig. Jeg er veldig, veldig skeptisk. Han klarte ikke å ta meg ut akkurat her. Det synes jeg var ganske overraskende, at jeg ikke døva på dere der. Men, veldig, veldig rett for min del, også. Veldig, veldig rett for min del. Vi kommer oss tett inn til her, som overhovedet mulig. Skal vi ligge ned til den, ja. Vi er inn på noe med G nå, nå inn på G. Og så skal vi ta ut tanken. Der, vet du. 5-3. Åh, vi fikk han i skuddet, men vi tok i alle fall en god del damage på han allerede. Han så oss så fort, altså. Han gjorde det. Ja, det handler sikkert om at vi må ikke være så veldig mye i...
det søkelyset, det som jeg tror liksom, det som tror jeg greia. Jeg fikk vi ikke en bær altså. Så trist altså, det var klart det. Men jeg skal ta den ut uansett hva du sier. Jeg skal få den ut. Litt morsomt det her da, det merker jeg, det ganske morsomt. Men jeg skal prøve å ta den ut. Nei, båten skjer meg igjen nå. Fytti katta, det er jo umulig å gjøre noe som helst når det... Han står der bare og kjemper rett og slett, og får ikke ta han ut. Ja, ja, det går helt fint. Ok, det er ikke så lenge til å vinne også, de har ikke en sjans finne, de har nubbesjans mot meg i det hele tatt. Sånn, der kan jeg bare kaste ut. Nei, å du, hva i alle greier for noe? Det var granatkast. Den fikk jeg til å kaste granaten. Der, nydelig. Kom tilbake. Å, fram og tilbake, og det, overalt altså, overalt. Og der satt det der altså, arsteke. For en nullvakst. Og bam, der vet du, headshot. Kjempebra. Jeg føler at det seriøst er folk etter meg, og folk rundt meg hele tiden. Men der, i alle fall, bant vi. Strålende, kjempeartig, utrolig, utrolig, utrolig artig. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å stoppe videoen her. Hvis du likte den, så gjerne legge en tommel opp, gjerne å kommentere, gjerne å abonner, gjerne å følge meg på Facebook, Instagram og legge meg til på Snapchat. Ta oss husk det som ellers, for du har en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra.